at det ble sprenge høyttalere, så sånn her greit. Det var bra du sa, fordi da, ja, fordi det glemte jeg nå. Ja, vi hadde Arild Hemmestad sist, og han jo bergenser. Han snakket han inn i mikken. Sånn. Da var det. Da tror jeg vi begynner. Vi live, eller? Bare si fra når kameraet klart. Ja, bare, ok, kom igjen. Vi live, så vi må bare... Men hvem det som sitter? Kom inn, jeg lukter. Ok. Vi på runden her? Så bra. Da begynner vi. Velkommen til en ny runde med interaktiv skolering. Jeg heter Helene, og jeg sitter i AUF sitt sentralstyre, hvor jeg er leder for ressursgruppa for klima og miljø. Og i dag skal vi diskutere oljenæringa sin fremtid. Det tror jeg blir veldig spennende. For det jo et sentralt poeng i AUF sin klimapolitikk at norsk petroleumsindustri må fases ut og erstattes med fornybar energi, dersom vi skal kunne overholde våre internasjonale klimaforpliktelser. For vi vet jo at 2/3 av all petroleum må bli liggende i bakken om vi skal unngå katastrofale klimaendringer. Og Norge har jo på mange måter bygd det moderne velferdssamfunnet sitt rundt oljeinntektene som vi har fått av å ta opp olje og gass fra bakken. Så er det da et poeng at vi som nasjon tar ansvar for å redusere utvinningstempoet nå? Eller er det en naiv måte å tenke på klimapolitikk på? Jeg tenker det er viktig at vi liksom tør å utfordre oss selv litt, og det er litt av grunnen til at vi har debatt i dag. Og til å diskutere de her temaene så har vi fått Ingrid, som er nestleder i Natur og Ungdom. Og hun skal diskutere med Pia, som er informasjonssjef for miljø i Norsk olje og gass. Og jeg må si det er veldig sporty liksom, begge dere å komme, men det er kanskje ekstra sporty av Pia, fordi måten jeg innleder på nå, så skjønner dere at vi AUF ligger nærmere enn vi sin politikk, men det er veldig viktig at vi får kanskje utfordre oss litt og ha litt ordentlig debatt og se på hvordan vi legger opp vår miljø- og energipolitikk, tenker jeg da. Og vi har jo også en programprosess i gang, hvor vi skal vedta eller miljøprogram på landsmøtet i oktober, og da er det også det så viktig at vi får liksom revurdert og sett litt på hvordan miljøpolitikken vår er. Som dere som ser på vet, så kan dere stille spørsmål på Twitter via hashtag AUFmiljø. Og da kommer vi til å ta og stille de spørsmålene etter at Pia og Ingrid har fått snakke litt. Og hvis dere har lyst til å legge ut bilder og den type ting, så er det også veldig hyggelig. Det er hyggelig å se at det er mange som har temamøter og sånn ute i landet, og det vet vi at det er mange som har i dag. Men da tror jeg bare vi begynner. Så da har begge dere fått noen minutter til å si litt om liksom, oljenæringen sin fremtid og klimaperspektivet nå. Så da kan vi bare Pia begynne. Tusen takk. Tusen takk for invitasjonen. Du sier det er sprekt at jeg kommer, men jeg synes også det er sprekt at dere tar opp dette temaet og er åpen for innspill til det arbeidet dere har foran dere. I invitasjonen til debatten så stilte dere to spørsmål til oss. Det ene var i hvilken grad norsk olje- og gassproduksjon kan være en del av løsningen på klimautfordringene. Og det andre var hvordan kan vi foreta kutt i den produksjonen uten at kullandelen i verden øker. Jeg skal besvare dem. Dere får ha meg unnskyld på forhånd hvis det blir litt langt. Det er vanskelig å holde kort. Det er et komplekst tema. Men grunnen til at vi diskuterer det her er jo at vi står foran en massiv klimautfordring. Det er en utfordring som vår næring absolutt tar innover seg. Vi leser utrolig, men sant, så leser vi hele IPCC-rapportene som kommer. Vi er grundig inn i det, og vi mener at vi er selvfølgelig nødt til å nå 2-gradersmålet, og det haster. Fordi klimautfordringen er global, så betyr det også at vi er nødt til å ha en global tilnærming til løsningene. Vi trenger sektorovergripende endringer som gjør at verden kan være klar for den omstillingen. Men da må vi også kombinere idealisme og realisme. Og det får kanskje ikke hjertene til å bruse, men når man snakker om løsninger, så er det faktisk sånn at skatter og avgifter er noe av de mest virkningsfulle tiltakene vi kan gjøre. Og der er det jo bare å gi honnør til deres moderparti og Brundtland-regjeringen, som innførte CO2-skatten, som for vår næring har vært veldig effektfull. I dag så er jo næringen vår, vi produserer 60% renere, altså med 60% mindre utslipp enn det internasjonale snittet.
Og det kan jo være stolt av, absolutt. Og det synes vi også at det er også noen ting politikerne er nødt til å jobbe for, de norske politikerne, for å få andre land til å følge etter. Der er vi et foregangsland. Men ønsket i dag er at vi diskuterer fremtiden til næringen mi i lys av IEA sine scenarier. Og de har jo et forholdsvis klart svar egentlig på det spørsmålet dere har stilt. De har flere ganger uttalt at verden trenger all den oljen og gassen Norge har. Hvorfor sier de det? Det er det mange grunner til. For samtidig sier de jo, som det har blitt nevnt her, at 2/3 må ligge riktig nok med en leddsetning hvis ikke man lykkes med karbonfangst og lagring. Det er viktig å ha med. Men det sier de fordi de vet at den oljen og gassen vi leverer, den kommer til erstatning for noe som er verre, nemlig kullet. Det er over dobbelt så store utslipp av kull. Det kommer jeg tilbake til. De sier det også fordi vi er i verdenstoppen når det kommer til å produsere rent. Og de sier det også fordi norsk sokkel er i verdensklasse når det kommer til sikkerhet, arbeidsmiljø, og ikke minst så er Norge også en forutsigbar og stabil leverandør. Det er ingen selvfølge i de tiderne her, når vi ser hva som skjer i øst. Så jeg har bare lyst til å si det veldig tydelig at oljen og gassens tid er ikke over. Det er mitt klare argument i dag. Årsaken til det er veldig enkel. Det er fordi det fortsatt trengs. Det har siden år 2000 vært en befolkningsvekst på som har medført en økning i energiforbruket med 30%. Befolkningsveksten kommer til å øke i årene fremover, og energibehovet kommer også til å vokse. Det betyr at selv om fornybar har hatt en fantastisk, rask, stor vekst som er nødt til å fortsette og skal akseleres, så er det fortsatt sol og vind på litt i overkant av 2% med vannkraft mellom 8 og 9. Og da sier seg selv at ikke det står klart til å ta over for tapet dersom vi skulle ha kuttet norsk produksjon i morgen. Dette er egentlig en sammenheng som ofte forsvinner fra klimadebatten. Du kan se for deg en liten grønn ballong da, som er fornybar energien vi har i verdens mix, som du blåser opp. Og over der igjen har du en stor ballong som er verdens energimix. Og hvis du da blåser opp den lille grønne ballongen, men så blåser du opp den større ballongen enda mer, så vil det jo være sånn at selv om fornybar vokser raskt, så spiser det ikke nødvendigvis en like stor del av den totale kaka. Og det er egentlig grunnen til at olje og gass kommer til å være en del av energimiksen i overskuelig fremtid. Det sier også alle seriøse scenarier, selv om det er ulik prosentgrad. IEA sier jo i 2050 sitt grønne scenario, som det er, der det er 50% sannsynlighet for å nå 2-gradersmålet, så sier jo de at det fortsatt vil være behov for litt mer enn en tredel, 35% olje og gass i energimiksen. Det er mye. For Norge så betyr det å opprettholde 90% av den produksjonen vi har i dag. Det vil uansett ikke være mulig. Oljeproduksjonen i Norge er allerede halvert siden årtusenskiftet. Så da sier det seg på en måte selv at skal man akselerere og sette i gang en ønsket nedfasing, så vil jo det i enda større grad gjøre at vi får mindre å levere, og mer må erstattes av andre kilder. Hvis det erstattes av grønt, så er jo det kjempebra. Det vil jo vi heie frem. Men faktum er at mye vil erstattes av enten olje og gass fra skitnere produksjonsland eller av kull. Og da har jeg lyst til å si litt mer om kullet. Fordi det som egentlig skulle bli klimaets tiår, det ble egentlig kullets tiår. Kullet har økt enormt de siste årene. Det var i 2011 eller 2012 på nivå med 1970. Og det er så stor har ikke kullandelen vært siden da. Det har økt 3 ganger mer enn all fornybar i verden siden år 2000. Og hvor er Norges rolle i det da? I dag så leverer vi enorme summer med gass til Europa. Vi er en av de største leverandørene. Og den gassen, hvis du tenker at alternativet ville ha vært kull, som det ville ha vært i stor grad,
Den sparer Europa for et tall som er 6 ganger Norges årlige totalutslipp hvert eneste år. Det er litt nyttig å tenke på. Og da er det klart at vi vil argumentere for at Norge trenger gode rammebetingelser som gjør at vi kan lete og finne mer olje og gass, slik at vi får levert den oljen og gassen som, som Europa trenger. Samtidig så må også vår næring ta sin del av ansvaret. Der er det mye jeg kan trekke frem. Vi må ta i bruk vår kompetanse. Det gjør vi allerede i stor grad. Oljeselskapene, mange av dem, satser mer og mer på fornybar sida, spesielt på offshore vind. Vi ga akkurat ut en rapport i forbindelse med vår årskonferanse som viser teknologioverføringer til spesielt fornybar sektoren. Geotermisk varme, det er tidevannskraft og vindkraft som jeg snakket om i sted. I tillegg til det så kan vi gjøre mye i form av energieffektivisering. Der har vi allerede gjort mye nettopp på grunn av den avgiften som jeg startet å snakke om, CO2-avgiften. Så veldig mye av besparelsene er allerede tatt ut, men det er klart, her må vi fortsette å gjøre mer. Det er jo også pålagt oss. Her kommer jo også elektrifiseringen, som vi er positive til, der det er samfunnsøkonomisk lønnsomt å gjennomføre det. Så litt sånn oppsummerende, klima- og energiutfordringene. Det er to utfordringer, og begge to må løses, og løsningene avhenger av hverandre. Og som IEA så mener vi også at løsningen ligger i å få erstattet kullet med energikilder som slipper ut mindre. Og det er jo selvfølgelig da både grønne energikilder, men også med gass. Det vil bli helt nødvendig. I tillegg så må vi satse på utvikling av karbonfangst og lagring og kommersialisering av det. Norge har mye finanser, her kan vi bistå. Oljebransjen har også mye kunnskap som kan egne seg i utviklingen der. Vi trenger en styrking av kvotesystemet. Man kan jo drømme om en global CO2-pris, men vi skal kanskje ikke bruke så mye tid på å snakke om det i dag. Og vi trenger andre politiske tiltak som flytter også insentivene over til å velge grønt. Se på hva vi har fått med elbiler, for eksempel. Men som dere sikkert forstår, så er jeg uenig i premissene som ligger inn i det andre spørsmålet dere stilt. Hvordan kan vi kutte og samtidig hindre at kullet øker? Jeg mener at det kan vi ikke. Vi vil ikke kunne unngå det. Og det er rett og slett fordi verden ikke kan gå rett over på fornybar. Og det er heller ingenting vi kan gjøre innen 2030. Det er noen ting som vil ta tid, og i den tiden det tar, så må vi satse på alle områder. Alle områder må kutte, og vi må prøve å få til en så bra mix som mulig for å få utslippene ned. Selv om Europa, da, helt optimistisk sett, skulle klare å få til en mix med 80% fornybar, for eksempel, vi kan drømme om det, i 2050, så er det veldig tvilsomt at resten av verden vil klare det. Olje og gass vil komme til å trengs. Og i dag så er det mest effektive klimatiltaket vi kjenner til, det er nettopp overgang fra kull til gass. USA er et glimrende eksempel på det. Og det er også den beste energikilden i samspill med fornybare kilder. Det sier jo også fornybarprodusentene i Tyskland, som vi også møter jevnlig. Det er et interessant tankeeksperiment. Se for dere at Europa hadde byttet ut alt kullet sitt med gass. Nå ser vi bort fra grønt. Så hadde de kommet til å nå 2-gradersmålet. Eller i hvert fall vært i god nærhet av det. Så helt til slutt. Vi er for et grønt skifte. Vi vet at vår næring har en expiry date. Den ligger mye lenger frem enn veldig mange hevder i den norske debatten, mener vi. Og i mellomtida så mener vi at da må vi bruke de fossile til å gi fossil hjelp på den beste måten. For å klare det raskt nok. Det går an å spare mye energi på å kutte energisløsing. Men det er ingenting som forandrer det faktum at vi kommer til å trenge olje og gass i 2050 i en stor grad, for at folk skal leve anstendige liv, for at vi skal få til økonomisk utvikling, for å klare å nå 2-gradersmålet. Takk. Jeg kan bare gi det igjen. Vi har fått litt klager på lyden igjen. Du kan bare ha den litt nærmere enn jeg sa i sted. Så jeg tror folk har
Ja, jeg snakker ganske høyt, jeg tror det skal gå ganske fint. Ja, nei, tusen takk for invitasjonen, og takk for at vi fikk komme. Vi har jo liksom lang og god tradisjon med å samarbeide med AUF om miljøspørsmål, og det håper jeg at vi kan fortsette med også fremover. Klima er jo på en måte grunnlaget for hele denne diskusjonen, nettopp fordi det er vår tids største utfordring. Over en fjerdedel av Norges totalutslipp hvert år kommer fra olje- og gassnæringen, og da regner man kun produksjonen av olje og gass. I tillegg så kommer utslippene når man bruker denne olje og gassen, og de er ganske betydelige sett i forhold til våre nasjonale utslipp. De årlige samlet utslippene fra forbrenning av norsk olje og gass rundt om i verden er over 10 ganger så høy som Norge sine utslipp per år. Det er ganske mye, og det sier litt om ikke bare det ansvaret vi har for å kutte utslippene her til lands, men for den klimaforurensningen som vi faktisk eksporterer hvert år. Så mener jo vi i Naturungdom at det at vi har bygd opp vår velferd og tjent oss rik på olje og gass, både gir oss muligheter til å gjøre noe med det, men også et ansvar for å nettopp gjøre noe med våre utslipp. For altså, hvis ikke vi som et av verdens rikeste land skal være dem som gjør noe med det her og lar vår olje ligge, hvem er det som skal gjøre det da? Tidligere i vår så foreslo Olje- og energidepartementet og olje- og energiminister Tord Lien å tildele letelisenser til oljeindustrien lengre nord enn man noen gang har gjort tidligere. Faktisk så langt nord som på samme breddegrad som Bjørnøya, som ligger rett sør for Svalbard. Det er ganske langt nord. Og si litt om hvor det er man egentlig har lyst til å ut altså, hvor er det man egentlig har lyst til å utvide norsk olje- og gassnæring hen? Jo, det er nettopp nordover. Jeg mener det er, det er et lite paradoks da, at mens isen trekker seg tilbake som følge av klimaendringer som er menneskeskapt, så skal vi se det som en mulighet for å pumpe opp enda mer klimaforurensning. FN sitt klimapanel har ofte blitt kritisert fordi de er har vært alt for radikal i sine anslag, og at deres rapporter har gått alt for langt. I Arktis så er det helt motsatt. Der ser vi hvordan de prognosene man har hatt fra klimapanelet har vært svære underdrivelser av det man faktisk har skjedd når det kommer til klimakonsekvenser i Arktis. Når vi åpner nye felter på norsk sokkel i dag, så er det oljefelter som ikke vil være i produksjon før om 10-20 år, cirka, tidligst 10 år. Og da, om 10-20 år, da skulle vi vært på god vei mot det fornybare samfunnet og mot karbonnøytralitet. Hvis vi, hvis man skal se oljeaktivitet alene, så er det liksom en ting, men det er jo alle konsekvensene som følger med det også, når du tenker på liksom å utvide det i havområder langt i nord, for eksempel økt skipstrafikk og fare for oljeutslipp, som er liksom lokale miljøkonsekvenser man også må ta med seg. Når det kommer til denne gassen som et klimatiltak, så er jo vi, kom kanskje ikke som et sjokk, liksom uenige med norsk olje og gass i at gassen er et klimatiltak. I Tyskland så ser man allerede at det er dalenes interesse for norsk gass. Og i det de kaller for energivende i Tyskland, der de skal på en måte gå over til fornybarsamfunnet der, så sier de at det de egentlig har mest lyst til å gjøre er å fase ut kull med fornybart, og ikke bruke gass som en sånn her mellomvei mot fornybarsamfunnet. Man ser allerede hvordan de har klart å øke sin fornybarandel ganske drastisk. I de her scenariene til IEA, så er det jo flere scenarier. I det ene, som Pia nevnte, så legger man til grunn
en 50-50% sjanse for å nå 2-gradersmålet, og inni det så legger man gass inn i det scenariet. Vi mener at det, det å ha en 50-50% sjanse for å nå 2-gradersmålet, det er ikke en sjanse som er verdt å ta. Hvis man skal ha, hvis jeg setter meg på et fly nordover til Nord-Norge i dag, og har en 50% sjanse for at det flyet ramler ned, så er ikke det et fly jeg ville ha satt meg på in the first place. Ja. Som en som start i norsk klimapolitikk, så tror jeg liksom et godt første tiltak vil være å faktisk ikke tildele noen nye letelisenser til oljeindustrien, og særlig ikke nord i Barentshavet. Når man snakker om realisme og om hvordan energimiksen ser ut i fremtiden, så vil jeg si at den aller største realismen, og det, det som vi i hvert fall må ta inn over oss, det er nettopp klimaproblemet, og at vi må løse det. Hvis det innebærer å måtte la vår olje og gass ligge, så, så må vi la det gå inn over oss. Jeg mener at oljeindustrien kan være en del av løsningen, absolutt. Jeg bare tror at det er på en litt annen måte enn det de selv tenker seg. Noe av det som er utrolig, utrolig kult med oljeindustrien, er liksom den skaperviljen man har sett der, og den viljen de har hatt til å utvikle nye teknologier, og gjøre det liksom umulige gjennom å bygge helt sykt store konstruksjoner som de har plassert ut i Nordsjøen, gjennom å lære seg å bore sidelengs i stedet for å måtte flytte oljeplattformene. Det er helt sykt mange ting som oljeindustrien har utviklet og som kan. Og jeg tror hvis man kan ta denne skaperviljen og teknologioptimismen med seg inn i fornybarsamfunnet og faktisk kan bruke oljenæringen som en ressurs, så tror jeg at vi vil stå masse sterkere rustet til å faktisk få denne overgangen. Ja. Som det har blitt sagt, så er det jo et sånn sentralt poeng i deres miljøpolitikk at norsk petroleumsindustri må fases ut. Og det tror jeg er helt rett. Jeg bruker ofte liksom å stille spørsmålet, liksom, hvordan rett har egentlig Norge til å pumpe ut vår olje og gass? Er det sånn at bare fordi vi har litt mindre utslipp på produksjon enn andre land, så er vår olje og gass så mye bedre? Er det sånn at det er vi som et av verdens rikeste land som skal kunne pumpe ut den siste olje og gassen som vi kan pumpe ut i verden? Eller skal vi la andre land gjøre det? Statistisk sentralbyrå utga en rapport i fjor høst som slår fast tre ganske viktige ting som jeg vil at vi skal ta med oss videre i debatten. Det første, som Statistisk sentralbyrå sier, det er at norsk olje og gass er ikke uhjelp. Den blir primært eksportert til vestlige land, og man selger den liksom ikke for billig pris, man selger den der man får mest penger for den. Den andre de sier, det er at norsk, kutt i norsk oljeproduksjon vil være, ha en gunstig klimaeffekt, og at uansett så kan man liksom ikke si at det at man produserer norsk olje og gass kommer i stedet for for eksempel kullkraft i Kina. Det siste de sier, det er at kutt i norsk olje- og gassproduksjon er det aller mest effektive klimatiltaket vi kan gjøre her til lands. Jeg tenkte at jeg kunne starte med det. Så bra, tusen takk. Jeg synes det er interessant at dere begge tar opp det med gass, og har litt forskjellige perspektiver på det. Men det er jo en ting kanskje vi av UF også får høre ofte fra når vi tar opp saken i Arbeiderpartiet. Så er det nettopp det at det å satse på gass i Europa, og få, hvis du klarer å få alle land i Europa da, til å slutte å gå på kull og olje og bruke gass i stedet for, så får det i seg selv såpass mye reduksjoner at det er liksom det lure å satse på. Da. Ja, så jeg lurer på om dere kunne liksom si en, litt mer om, om deres perspektiv på det. Da. Du kanskje vil begynne med det. Det jeg vil si til det er nok at den klimaeffekten du vil få av gass, det vil være, den er jo det en klimaeffekt, det er det helt klart. Problemet er bare at du ikke klarer å kutte utslippene like mye som for eksempel hvis du skulle ha satset fornybart og bare det.
jeg tror at det er litt, sånn, det er litt rart å tenke at vår gassproduksjon, at vi skal liksom her komme og redde Europa fra klimakrisen. Men jeg tror det vi heller må tenke, hvordan vi kan, kan utvikle fornybar teknologi her i Norge, som kan bidra til å løse klimaproblemet gjennom det. Og så tror jeg liksom det som man har fra liksom Energiewende i Tyskland, og det de har sett der, om at de egentlig ikke er interessert i gassen, fordi gassen vil bare være aktuelt i et så lite tidsrom, mens de faser ut alt det fossile til fordel for fornybart. Så hvis, hvis gassen bare vil være aktuelt i en liten tidsperiode fram mot si 2030 der omkring, så er det ikke aktuelt. Da er det bedre at man går liksom rett på, kjører hardt og gærlig. Ja, hvor skal jeg begynne? ja, for det første, ja takk begge deler. Jeg tror egentlig vi er hjertens enige om at vi trenger å satse på fornybart. Men jeg har lyst til å si bare litt før jeg går inn på gassen, litt for å ta opp Energiewende og Tyskland som du nevner. I 2012 så var kull i Tyskland dobbelt så stort som alle fornybare kilder til sammen. Det til tross for det massive løftet de har klart å få til. Og hvordan har det havnet der? Det er som du sier, du bruker andre ord enn jeg ville ha brukt. Du sier de har mistet interessen for gassen. Det er fordi gass har blitt for dyrt. Gass har blitt for dyrt fordi kull har blitt billigere. På grunn av skifergassrevolusjonen i USA og mange andre kompliserte sammenhenger. Men det er også fordi vi ikke har en global CO2-pris. Hadde vi hatt det, så hadde utslippskilder med høyere utslipp kommet til å bli dyrere, og det hadde blitt gunstigere å bruke gass. Og tro meg, fornybarprodusentene i Tyskland, de ønsker å ha gass som balansekraft. Det kommuniserer de titt og ofte. Og det er klart at tyske politikere også ønsker jo det. For tingen er at man trenger en balansekraft. Batterikapasitet og teknologisk utvikling er fortsatt ikke kommet dit at sol og vind er så stabilt at du kan bruke det hele tiden. Og en ting er jo energiforsyninger, men hva med kraftkrevende industri? Ikke sant? De kan ikke drives av sol og vind alene. Altså, faktum er at du må ha noe annet der for å klare å dekke behovet. Og da må jo du også være enig i, tenker jeg, at da er det bedre at det andre som er der er gass med 60% mindre utslipp enn kull. Og en annen ting med gassen er også at du får langt mindre luftforurensning i området der den forbrennes. Det skal vi heller ikke kimse av hvis du ser på hva som skjer i Kina nå. Riktig nok, nå gjør de masse på fornybarsiden, og de kan jo svinge seg rundt når de setter inn støte. Men det er jo hele byen som har blitt stengt ned. Og det er jo på grunn av metan. Altså det er ikke bare CO2-utslipp i fossile brennstoffer, ikke sant? Du har metan og sot som gjør at folk blir syk i store mengder, og det her blir du kvitt med gassen. Altså det er over en halvering av CO2-utslipp og en langt større minimering av utslipp av andre gasser. Ja. Ja, jeg må si en ting til. Fordi du viser til SSB-rapporten som kom. Den har jeg også lest. Og tro meg, vi gikk gjennom den med lupe. Jeg skal ikke ta og rive den i stykker på noe som helst måte, men det er viktig å være klar over at når de kom frem til det, så skriver de også i rapporten at de ikke tar hensyn til effekten som gassen har. Og det er et kjempestort regnestykke. Som jeg sa i sted, den gassen Norge leverer til Europa i dag, sparer Europa hvert år for utslipp som er på størrelse ganger 6 ganger Norges utslipp. Hvert år, det er mye, og det kan vi bare ikke underdrive. Ja, til det her med reguleringskraft, og hvordan skal man egentlig regulere? For det er jo som du sier, så er det helt sant at det er jo ikke alltid sola skinner og vinden blåser. Der driver jo Statnett nå i dag og bygger kraftkabler sørover til både Danmark og Tyskland og så videre. Og det som vi, når vi var på studietur i Tyskland og pratet med Energiewende og med kraftselskap der, det som de trakk frem som sine løsninger
på det her, var nettopp å kunne supplere med den kraften vi kan regulere, som de ønsket fra oss, nemlig vannkraft og også pumpekraft, som er en annen form for vannkraft, som er liksom du kan skru av og på, sånn at når det ikke blåser og når det ikke er sol, så kan du regulere med fornybar. Så det er ikke sånn at gass er den eneste måten å regulere kraftproduksjonen på, da. Det vil jeg bare få frem. Det har du helt rett i. Og jeg mener at selvfølgelig vannkraft vil også være viktig, og det vil komme et stort kraftoverskudd i Norge med de investeringene som gjøres nå fra vannkraft. Men fortsatt, på verdensbasis, så er vannkraft rundt 6% av energimiksen, så det er fortsatt så lite at det kan ikke ta av for det store behovet man har for balansekraft i dag. Ja, så ja takk begge deler. Jeg tenker, du sier at man trenger det i dag, men er det ikke da et liksom kortsiktig perspektiv på gassen hvis man vil prøve å få liksom, vannkraft, sånn som Ingrid snakker om, inn? Ja, altså alt er relativt. På mellomlang sikt så vil gassens rolle være veldig viktig, og det er de fleste, det er IEA enig i, det er de fleste energieksperter helt enig i. Det har til og med IPCC skrevet at vil bli viktig. Men så har du, altså det er ikke nok bare det heller. Fordi, altså, de utføringene vi står foran, den omleggingen vi står foran, den er så stor at det holder ikke bare med å få erstattet kulle med gass. Vi må også faktisk få til CCS, karbonfangst og lagring, for å få renset utslipp fra kullkraftverkene, fordi hvem vet når vi får på plass politiske insentiver for å bruke mer gass og mindre kull? Da må vi heller satse på teknologiutviklingen, sånn at vi kan klare å rett og slett ha flere tanker i hodet samtidig. Ja, det er veldig spennende. Vi tenkte vi skulle ta opp en ting, og det var etter at ja, i dag så har Unge Høyre i Nord-Norge hatt et utspill etter at jeg har hatt besøk av dere fra Norsk Olje og Gass, om at de vil ha konsekvensutredning av Lofoten, Vesterålen og Senja, at de tar opp den debatten igjen da. Og det er jo helt åpenbart hva AUF mener om det på en måte, men det jeg synes er interessant i det perspektivet er jo hvorfor er det så viktig å hele tiden åpne nye felt, som snakker om oljenæringen og at på en måte er en æra som på kort eller lengre sikt går mot slutten. Hvorfor er det da så viktig å åpne nye felt når man også kan holde på i ganske mange år med restutvinning og prøve å gjøre på en måte, næringen mer miljøvennlig? Da. Så det er jo kanskje mest spørsmål til deg, men jeg vil også gjerne høre hva du har å si etterpå. Ja, vi snakker ikke om at næringen kommer til å være død på de neste 10 årene, sannsynligvis ikke i våres levetid, vi som sitter i dette rommet. Det er det ene. Hvorfor er åpning av nye felt viktig? Det synes jeg er et veldig fint spørsmål at du stiller, fordi mange har inntrykk av at vi skal ha, vi skal bare ha mer og mer, drill, baby drill. Det er ikke det det handler om. Det handler om å klare å kompensere for en kurve som har gått ned allerede de siste 14 årene. Oljeproduksjonen har blitt halvert, og hvis ikke vi klarer å finne nye områder, så vil det komme et drastisk fall i produksjonen på et tidspunkt der scenariene til de her energiekspertene sier at vi ikke har fornybare kilder som kan ta over for det. Og da frykter vi at det er kullet som vil ta over. Og så kan vi jo selvfølgelig ha en god diskusjon om hvilke områder som skal åpnes og ikke. Ja, og det kan jeg svare på etterpå. Ja, jeg er jo liksom, jeg tror jeg er enig med dere i AUF, at man kan heller øke utvinningsgraden, eller for å si det på en litt sånn enklere og mer forståelig måte, man må spise opp middagen før man ber om dessert. Og jeg er oppvokst i Vesterålen, og det var egentlig det som fikk meg til å begynne å engasjere meg i denne saken, og det er mange grunner til det. Men først og fremst så handler det om klima. Pia snakker om en nedadgående kurve som har pågått i mange år. Jeg tror at en sånn nedadgående kurve i
det lange løpet er en bra kurve, fordi den får oss til å tenke nytt, den får oss til å øke utvinningsgraden, den får oss til å utvikle mer fornybar teknologi, og den gjør at vi, ikke, at vi faktisk må begynne å spise middagen vår, og ikke bare spise dessert hele dagen. Nei, vi kan gå videre. Vi har fått inn noen spørsmål, og et spørsmål er, dere kan svare på begge, det er jo utfordringer som er litt mer spesifikke til noen, men det er et spørsmål som går på, kan vi ikke utsette utfasingen av oljeindustrien hvis den blir elektrifisert og generelt mer miljøvennlig? Altså man, ja, elektrifisering, man kan ha CO2-fangst på gasskraft, altså man kan prøve å dytte utfasingen, da. Den er det jo noen som spør om. Vil du først? Det så veldig sånn ut. Jeg kan prøve. Det er jo sånn at nye felter som planlegges utbygd i dag, der er man påkrevd å utrede elektrifisering, eller arrestere meg hvis jeg tar feil. Og jeg mener at det er et veldig viktig tiltak for å redusere de utslippene man har fra produksjonen. Som det har blitt sagt, så er utslippene fra produksjonen i Norge tilsvarer cirka over, litt over en fjerdedel av våre utslipp i Norge, men det er likevel bare 5% av de totale utslippene man får liksom, når man, hvis man tar med liksom, når man brenner olje og gassen. Så det man gjør med elektrifisering er at man, nettopp, man kutter utslippene fra produksjon, men man gjør ingenting med de resterende 95% man har når man brenner olje og gassen. Så det, vi mener at det viktigste i tillegg til å elektrifisere de feltene man allerede har, er å redusere utvinningstempo, altså ikke tildele nye områder. Men ja, som sagt, elektrifisering er veldig viktig for de feltene man allerede har, og for å kutte en fjerdedel av Norges klimagassutslipp. Som jeg sa innledningsvis, så er det kjempeviktig at også vår sektor er nødt til å kutte det, si seg selv. Vi er jo fullstendig klare over at vi er en høy utslippssektor, og at vi har en stor del av ansvaret. Og mitt poeng som jeg prøvde å gå inn på, og som, er, som jeg dessverre ikke har noe tall på, jeg prøvde faktisk å sjekke om vi har det, det er at norsk sokkel har allerede, siden 1991, jeg husker ikke om det ble iverksatt samme år, men siden CO2-avgiften kom, gjennomført enormt mange energieffektiviseringstiltak som har ført til kutt. Og det er selvfølgelig vanskelig å si hvor mye utslipp har vi egentlig spart, fordi man har ikke noe sammenligningsgrunnlag. Men veldig mange sånne tiltak er allerede tatt ut, og derfor sitter vi også her i Norge og har en stor debatt om elektrifisering, fordi det er kanskje det største, mest synlige tiltaket vi har igjen. Og da er det riktig som du sier, ikke helt riktig. Vi er ikke påkrevd å elektrifisere nye felter, men vi er påkrevd å vurdere det, ja, ikke sant? Og vi er veldig positive til det, all den tid at vi har et kraftoverskudd i Norge. Og når det er samfunnsøkonomisk et godt regnestykke. Og det har det jo vist seg å være for flere av plattformene, og flere av de plattformene som har gjennomført det, det fungerer utmerket. Og det vil vi jo fortsette med, selvfølgelig. Men bare tilbake til det her med utfasing. Ja, jeg vet ikke hvor skarp jeg skal være, men jeg har veldig lyst til å si at sett dere grundig inn i Europas situasjon før man roper høyt om utfasing. Fordi det er ikke sånn at det er 2020, 2030, ikke 2040 engang, vil være sånn at olje og gass er bort. Og all den tid vi skal ha olje og gass, vi trenger olje og gass, så sa du, hvorfor skal vi gjøre det, vi som har tjent oss så rik på det? Jo, vi skal gjøre det fordi de her utslippene som vi sparer med å produsere det her, det er også utslipp. Jamfør det jeg sa i sted, at vi må kutte overalt der det går an å kutte. Og da sier jeg at vi skal få produsere, og fattige land skal det ikke. De må også få produsere. Men hvis vi ikke ønsker at ikke-konvensjonelle kilder da, tas i bruk, sånn som det er mye diskusjoner om oljesand, for eksempel, skifergass, ikke-konvensjonelle, nye måter å hente opp olje og gass på, hvis vi ikke ønsker det, da er Norge søren meg et strålende godt alternativ til det. Og så vil jeg bare si også at det er ikke sånn at jeg sitter her og argumenterer for at
vi redder verdens fattige med norsk olje og gass. Det gjør jeg overhovedet ikke. Jeg klar over at en kollega av meg en gang har sagt det, og at det har blitt sittende fast. Men det langt unna det vi mener. Men det jeg mener å si er, her er verdens energimiks da. Og den lille biten der, det er fornybarandelen i dag. Den kommer til å øke, heldigvis, og vi må få den til å øke så fort som overhovedet mulig. Men selv om den øker kjempefort, så øker den mer. Og hva gjør vi med det som står igjen da? Hvordan dekker vi inn det? Det er det jeg mener vi må ha en pragmatisk diskusjon om. Jeg skal bare spille et spørsmål til det. For jeg lurer på, tror du da det er overhovedet mulig å nå 2-gradersmålet med den tankegangen? Tror du vi kan få til det hvis de stadig øker både gass og eller petroleum generelt, men aldri klarer å nå fornybar da? Er det da bare på en måte å gi opp? Eller hva tenker du om det? Jeg har ingen barn, men jeg håper å få barn en vakker dag, og jeg håper å få barnebarn og oldebarn som kan leve i en fin verden uten ekstremvær og byer som drukner. Og jeg tar det her på dypeste alvor. Det gjør næringen også. Det er ikke sikkert at vi alltid kanskje har kommet så godt gjennom med det. Nå falt jeg litt ut. Hva var det du spurte om igjen? Ja. Jeg synes jo det er litt deprimerende å se at også FNs klimapanel, det blir jo tydelig at de synes det ser ut som det blir vanskeligere og vanskeligere. Du har denne såkalte lock-in-effekten, altså avgjørelser, investeringer som allerede er gjennomført, som kommer til å medføre utslipp vi ikke kan endre på i tida fremover, som vil gjøre det innmari krevende. Men hvis man klarer å få til global CO2-pris, hvis man klarer å få til en skikkelig forbedring av kvotesystemet, hvis man klarer å iverksette tiltak som gjør at vi får speeda opp utviklingen av grønne energikilder, vi får erstattet kull med gass, vi får inn energieffektiviseringstiltak over hele fjøla, så klart at vi har fortsatt en sjanse til å nå det. Men det kommer til å bli så jævla vanskelig. Det gjør det. Jeg tror kanskje at liksom den måten, jeg har også hørt oljeindustrien prate veldig mange ganger om hvor opptatt de er av miljø og hva de gjør for miljø. Men som du så fint påpeker, så er det liksom investeringer man allerede har gjort som kommer til å føre til utslipp frem i fremtiden. Og det norsk olje og gass faktisk jobber for er jo nettopp nye utvinningstillatelser, nye investeringer som vil føre til utslipp inn i fremtiden. Det mener jeg er litt sånn selvmotsigende. I Natur og Ungdom så vedtok vi forrige uke våre mål for utslippskutt i Norge frem mot 2030. Og det vi landet på da er 80% utslippskutt. Det er ganske radikalt, det er ganske mye. Men det speiler er nettopp det klimaansvaret vi må ta. Vi har, som et utrolig rikt land, et stort ansvar for nettopp kutt i våre utslipp. Og hvis vi skal nå 2-gradersmålet, så kan vi ikke liksom drive og si sånn, ja, men verden trenger mer energi. Ja, verden trenger mer energi, men det største utfordringen vi har gjennom alle er å løse klimaproblemet. Hvis det løses gjennom å kutte i olje- og gassproduksjonen, så er det det vi må gjøre. Ja, det er veldig spennende å høre på dere. Det er, tror jeg blir veldig nyttig. Jeg tror vi skal begynne å både se nærme oss slutten. Vi har holdt på i rundt 45 minutter nå allerede, så det tida går veldig fort. Det jeg vil be dere om er å ha en liksom, utfordring til oss, fordi vi har jo som sagt programprosess, og vi skal vedta masse nye ting om energipolitikk og miljøpolitikk, og hvordan man best mulig skal få ned utslippene. Så hvis du bare kan tenke litt på det, men har jeg utfordret Pia veldig mye, så nå skal jeg utfordre deg. Jeg skal stille et litt forlåste spørsmål, men jeg tenker det er liksom, viktig å stille det. Vi har vært liksom litt inne på det, men norsk olje og gass er jo det mest miljøvennlige av olje og gass i verden. Hvorfor er det ikke bedre at vi liksom borer opp vår olje, og så kan resten av olje i verden som gjør det mye mer skittent, la det ligge? Det er et litt flott spørsmål, men jeg tror det er mange som liksom tenker litt på det. At hvorfor skal Saudi-Arabia bore opp olje, og vi skal la den ligge? Altså, hvor får man det til å gå opp, da, sånn miljømessig?
det ligger jo litt sånn psykologi inne i det her spørsmålet, og det er liksom litt den samme psykologien som er i klimaforhandlingen, som handler litt om der noen ikke har lyst til å kutte for at de andre ikke er villige til å gjøre det. Jeg tror at den beste måten som vi viser, for det første, viser at vi er liksom seriøse på vår klimapolitikk, er at vi tar hånd om problemer som vi har vært med å skape. Norsk olje- og gassnæring står for ganske store utslipp. Da er det her vi må starte med å gjøre utslippskuttene. Så tror jeg jeg nevnte det tidligere, men i Norge så er det jo sånn at det er kun 5% av de totale utslippene fra vår olje og gass som kommer fra produksjon. Det vil si at selv om noen andre land forurenser mer i produksjon, så er det fremdeles ganske store utslipp som kommer uansett hvor olje kommer fra. I tillegg så er jo Statoil for i aller høyeste grad inne i ukonvensjonell olje- og gassproduksjon rundt om i verden, både i skifergassproduksjon i Nord-Amerika, i tjæresand, også i flere andre land som ikke har de samme miljøstandardene som vi har. Så det å ta ansvar for egne utslipp, det tror jeg må være et minimum av det vi skal gjøre. Ja, når det gjelder ikke-konvensjonelle kilder, som du snakker om nå, som jeg nevnt, så sa jeg det fordi det er alternativet. Og det er alternativet. Vi kan lure oss selv til å tro at hvis vi bare er kjempeflinke i Norge, så påvirker vi klimaregnskapet. Men det er faktisk ikke så enkelt, og det er den utfordringen jeg har lyst til å gi AUF. Det er egentlig det. Sett dere ned og se på det, om de nasjonale kuttene som dere har lyst til å foreslå, faktisk kommer til å gi kutt i regnskapet globalt. Fordi det er ikke sånn at vi har noe glasstak over det her landet vårt. Hvis vi gjør som dere sier, da, og som dere også mener, at vi faser ned, vi faser ut, så går gassleveransene ned. Det vil få veldig mange ringvirkninger. Det vil kanskje ikke bli like attraktivt for selskapet å være på norsk sokkel. Norsk sokkel har veldig mange rammebetingelser som gjør at det skjer veldig mye ny teknologiske vinning. For eksempel energieffektiviserende tiltak. Der er vi helt fremst i verden på teknologien. Og hvis vi gjør norsk sokkel mindre attraktiv, så må vi også da akseptere at de forsvinner ut av landet vårt. Det er det ene, men det andre er også at Tyskland, da, som du nevnte, Storbritannia, som jeg hadde et møte med når jeg var der i London med vår søsterorganisasjon før jul. De sitter her og bare roper etter informasjon om hvordan skal det gå med gassleveransene hit i årene som kommer. Fordi der er det faktisk sånn at de er desperat. Når det var en nyhetssak her forleden hvor noen hadde sagt at nei, men Storbritannia vil ikke ha norsk gass lenger, så ringte ambassadøren til oss og sa, det er feil, dere må for all del ikke tro det, vi trenger det for å få det hele til å gå rundt, og alternativet for oss er kull, og det ønsker vi ikke. Her er landet som har vedtatt en klimalov, ikke sant? Sånn at bare tenk på nettoregnskapet, det er mitt råd. Yes, det er jo liksom det her regnskapet som er liksom vanskelig å bli enig om, da, tror jeg. Og der er også, liksom, det er jo det, litt, det å lage en klimapolitikk handler om, for vår del også. Og se hva er det som har reell effekt, og hva er det som faktisk kan det funke. Så som du sa, så er det mye psykologi inni det her også. Jeg vet ikke, var det liksom det du ville si som din utfordring? Så kan vi ta en runde på det nå? Ja, det er egentlig min utfordring. Ja, vil du også si en liksom, ting du mener AUF burde kjøre på for? Nei, det blir jo ofte liksom AUF sin oppgave å pushe Arbeiderpartiet. Så jeg tenkte liksom, at dere kan prøve å pushe Arbeiderpartiet enda litt hardere på miljø. Nå har de jo sagt at de vil ha miljø som en av sine hovedsatsninger. Da mener jeg at hvis de virkelig mener alvor da, så skal de slutte å tildele nye lisenser til oljeindustrien, og faktisk gjøre alvor av målene om kutt innenlands. Så det er liksom jobb på for at det skal skje. Og så vil jeg egentlig bare at dere skal liksom fortsette med det gode arbeidet som dere gjør. Bare gi dere en klapp på skuldra, dere gjør en veldig bra jobb. Det var en hyggelig måte å avslutte på.
Ja, kanskje vi kan ta en applaus for begge innledere. Dere var veldig flinke til å klappe. Da er vi egentlig ferdig. Tusen takk for at dere kom. Det var utrolig gøy og spennende. Og så håper jeg at liksom alle som har sett på synes det var gøy. Er jeg ikke på nå, eller hva gjør du? Ok. Du kan ikke ta meg av kamera. Ja, nei, jeg skal bare si at vi har en ny skolering neste uke, om en uke. Så da håper jeg at mange ser på. Og takk for at alle som så på ute i fylkene så på og sendte inn masse bilder og sånn. Det kan dere se etterpå. Så det ligger på hashtag AUF-miljø, så ligger det masse folk som har fulgt med. Så det er ganske morsomt å se. Så da håper jeg vi ses om en uke. Thank you.